sett inn de her, og kjenner tilbake. Ja. Kom og meie seg inn. Ja. Du vet det. Jeg heter Stor, jeg står der. Har du aldri gått før? Nei, ikke se hva lite, hvertfall. Se hva som syv. Du vet ikke, da. Malin. Hva heter Malin? Malin. Johansen. Ja, det var du, ja. Ja. Ja, det er der, ja. Også han Håkon Nilsen. Håkon Nilsen, du får 2 til. Det er 2 voksne. Du vinner, så tar det et kjekk der i Lavandet. 50-50 kjekk. Titt på den gjør du veien. Titt på den fjerde. Det er ikke noe verst. Jeg setter meg ned og kingsover, så får han i hvert fall priser som er grei nok. Det har du orska. Skal vi se, det blir 130. Hvor er det han, Tommy? Hva skal vi ha som der? Ja, vi kan jo ta det. Kvansik tilbake. Hvor langt det går? Hvor langt det går? Det er fest, 100%. Hele vei på. Så blir det så størt av deg. Det er sånn at du har på telefonen. Ja, det er klart. Blir det kjeft i forhold til det som er oppgjennom i forledelsen, så må du ta affæren. Ja, da har du spikkram på veggen. Ja, ja, ja. Hva store spikker? Kajsel, kajsel. Hva skiler du? Du bare gikk ikke på den igjen. Men Arie kjører jo tilbake, så kan jo du være med han. Så går du derifra. Nei, nu er jeg kommet hit, så vi går her. Hvor mange ganger har jeg gått? Eline. Hæ? Eline er ikke vokst. Har du en blyant eller noe sånt? Nei, det er bare... Det henger bare ikke. Det er jo ikke fett. Skogstad. Eline, du har gått 80 ganger, kan du gjøre. Det blir min ene. Ja, han galt han. Nei, ikke han. Skal vi se, hva skal du få nå? Ja. Ja, ja, ja. Da kan vi ta bilder og sånt. Er det så mange som har startet? Er det det som er? Ja, ja. Men 29 så har gått med klokka, og er jo bare 10 akkurat. Så. Du kunne jo godt ha sagt at det var stopp på Venja, for Venja. Vi var jo langt opp i Venjesvingen da Jørgen ringet og sier at det er bittes. Fiskar og plakar. Ja. Det er så fast. Utstyr her, ser du. Jævla regn. Yes, god tur. Jeg tar på skoen på oss. Ja. Da har vi lodd dem igjen. Da kommer resten tilbake. Her har du melk. Ja, jeg skal ta med. Hvor er det vi skal begynne her nå? 57. Det er greit. Ja, og så hun Elisen. Ja. Stine og 50. Og så går Stine på 60, ja. Ja, kom, send det ikke. Da er det bare å vinde, altså. Du skal ikke ha det, men noen måneder. Her, ja. 63, 64 og 65. Og 65. Ja, det er en voksen og 2 barn. Ja, jeg tenkte 2 voksne. To voksne. Det blir 200 og 1 barn. 200 og 1 barn.